I denne filmen skal vi vise deg hvordan du veldig raskt kan lage en fin oppsetning. Dette trenger du. Hårstrikk og rettetang. Produktet du trenger Define Hairspray. Define-frisør og make-up-artist Kenny Tonjesson skal nå vise deg hvordan du lager frisyren. Sett håret i en hestehale. La litt hår henge løst foran. Spray håret med Define hårspray. Krøll håret med rettetangen ved å sette den innerst og vri den rundt helt ut til spissene. Del hestehalen i tre deler. Krøll disse med rettetangen ved å sette den innerst og vri den rundt helt ut til spissene. Avslutt med hårspray, så varer frisyren lenger.